Velkommen tilbake igjen til Boligpodden. I dag har vi da besøk av Jung Bui fra JB Takst og Boligutvikling. Hvordan står det til med deg, Karl, i dag? Det står veldig bra. Tusen takk for at jeg har fått lov å komme hit. Det er bare hyggelig det. Mm. Nå, du er jo takstmann, og alle av våre selgere har jo besøk av en takstmann. Ja. Så det er jo veldig spennende. Du er jo, hvor mange år har du holdt på som takst, eller driver innen boligutvikling og takst nå? Jeg startet i fjor, som JB Takst og Boligutvikling. Mm. Som takstmann har jeg vært siden 2013, mm. etter mesterbrevet. Og så har jeg på en måte latt det ligge på hylla. Ja. Før jeg tok ordentlig tak i 2021 da. Ja, ja, ja. Og da har jeg startet ordentlig og fått i gang. Ja, for du er jo ikke lokalisert i Oslo. Nei, det er jeg ikke. Jeg er lokalt i Østfold. Ja. Men du har jo også oppdrag innover i Oslo ukentlig basis, egentlig. Det har jeg. Og så har jeg jo lengst jeg har vært i Eidsvoll. Ja, det er jo nesten opp hos meg, da. Ja. det var ikke takt hos meg, da, i hvert fall. Nei. Da hadde du finnet mye feil, da. Mye feil og mangler. Du har jo fortid som snekker, hvis jeg ikke husker helt feil. Du er jo tømrer. Ja, jeg er utdannet som tømrer. Svennebrevstømrer og byggmester. Ja. Da har du jo litt innenfor verden inn i en bolig egentlig hele veien, du da. Absolutt, men jeg lærer noe nytt hver dag da. Mm. Ser jo noe nytt hver dag, og det kommer nye ting, og så må du på en måte prøve å følge opp da. Ja, ja, ja. Men det er jo ganske spennende. Mm. Det er en spennende bransje det også. Absolutt. Du bygger jo de boligene som da potensielt har blitt solgt etter hvert, så da håper jeg du har gjort en god jobb i forkant, hvis du slipper å skrive manko på, eller TG3 på dine egne boliger etter å ha vært der, for det hadde vært litt kjedelig da. Det hadde vært veldig kjedelig, det er litt flaut. Derfor kommer du veldig inn med den der yrkesstoltheten da. Ja. At du, for min del så er det veldig viktig det du gjør, er på en måte din signatur. Ja, ja, absolutt. Så når du kjører forbi, så kan du vise til si, barna dine eller vennene dine, familie. Oi, se der, den har jeg vært med bygd, eller den har jeg vært bygd, ikke sant? Mm. Så absolutt, signaturen din, det sier mye. Det gjør jo det, men det har jo vært, altså, jeg er også tidligere tømrer, utdannet tømrer, svennebrev, men det, er jo, det jeg også ser da, er jo at, la oss si, som takstmann da, nå er ikke jeg takstmann, men det er jo du, så har det jo vært, når byggene ble bygd på den tiden som det ble bygget, så har det jo vært endringer i reglementet siden da, og da har det da slått negativt ut i forhold til hva, fordi det var jo godkjent på den tiden, men nå er det plutselig ikke godkjent lenger. Det er jo en ting som går igjen og igjen, egentlig, ganske ofte har jeg sett. Eller hørt, ikke sett, men hørt. Men det er jo egentlig bare sånn verden går. Det er nye ting hele tiden. Ja, det kommer nytt hele tiden, så er det greit å følge med hva som kommer, og endring i regelverket, endring på arbeidsmåten, hvordan vi gjør det, verktøy, alt det må du, bør du kunne. Du må jo det. Ja. Du må kunne litt om alt mulig rart. Absolutt. Ja. Men du, hvordan er veien for å bli en takstmann? Hvordan kommer man til det punktet? Hvor kaller seg takstmann? Det kom jo ny, før den nye regelen kom i 2022, hvis jeg husker feil, så kunne jo hvem som helst bli en takstmann med å gå på kurs, og så få en veiledning der. Etter nye regler kom, så må du ha en faglig bakgrunn. I hvert fall, for beste fall, da, det er å være byggmester eller faglig teknisk fagskole. Mm. Når du har faglig bakgrunn innen
bolig da, så vil jo det være tryggere for en selger eller en kjøper, ja, når du utfører jobben din. Ja, ja. Det vil jo, du har jo den bakhistorikken som tilsier at du faktisk vet det, kan det du driver med. Ja. Du har jo mange områder hvor under taksmann så er det jo verditaksering, tilstandsrapport, så som dere er vant til. Mm. Og så er det skade, næring og naturskade. Ja. Mm. Men sånn som når du sier nå verditakst, er det da, vil det tilsi da at du setter verdien på boligen, eller at det er, altså det er generelt bare boligen, for du ser ikke ut fra områder, altså en typisk prisantydning da? Når vi setter verdi, så setter vi på en måte teknisk verdi. Det er helt annen verdi enn henhold til en markedsverdi da. Ja. Fordi vi går jo fysisk inn og sjekker hvordan tilstanden i boligen er. Mm. Så setter på en måte en verdi på boligen. Har du gjort noe nytt, så vil jo det stige. Har du ikke gjort noe, så vil det bli på en måte fratrekk, for eksempel alder av vindu, parkett, etc. Ja, ja. Mm. Ja, for det er jo da det er verdien av selve bygget, ikke pris ut, ja, til markedet som er ute. Ja, det er vel kanskje mest for forsikringer, eller? Nei, det er noen som ønsker det meste når du har en verdivurdering er for å refinansiere lånet sitt, da. Ja. Mm. Så da er det jo egentlig hvor mye verdi du egentlig sitter på i henhold til byggemasse, da. Absolutt. Så det er mange som misforstår med det der verdi, eller tilstandsverdi og en markedsverdi. Ja, for det var litt derfor jeg spurte også, fordi at det er, du setter jo en pris, men du setter den ut fra selve massen, mens den prisen som er prisantydning som dere ser på Finn.no for eksempel, det er ikke den du setter. Nei, det er det ikke. For du vet jo ikke markedet i seg selv. Nei. Den er good. Det er jo egentlig, det er jo megler sin jobb. Det er megler sin jobb, ja. Han kjenner jo markedet mye bedre enn det både du og jeg gjør. Ja. Du kan boligen, jeg kan fotoen, og så kan megleren, han kan egentlig selge. Ja. Det er det han kan, pluss at han vet. Han kjenner jo områdene veldig mye bedre enn oss. Ikke sant? Sånn som du for eksempel, da, som er fra Østfold, og så kjenner jo ikke områdene så godt som en megler som er lokal, altså som er lokal da. Ja. Det blir jo en helt annen, det blir en litt annen måte. Nei, det gjør jo at vi spiller hverandre gode da. Når vi kommer i en punkt der en selger trenger jo fotograf, megler og en takstmann. Mm. Ja, altså uten den ene så stopper det opp da. Absolutt. For du er veldig pliktig til å kjøre takst på boliger før den skal selges. Ja, sant det. Men altså, når jeg tenker meg om, så er det sånn som propper for eksempel da, som da selges boliger som selges uten megler da. Hvordan er det med takst på dem og sånne ting? Er det noe som følges opp av noe et eller annet sted? Ja, så ofte som jeg har hørt, så leire med en uavhengig takstmann uansett. Mm. Du må ha en takstrapport for å selge. Du må det, ja. Ja. Det er vel kanskje på grunn av forsikringen også. Ja. Så det har vært så mye utbetaling på forsikringens side, mm, der de ønsker at noe mer fokus på en måte sluntring. Ja. Det er jo nydelig det da. Så det sier at da, for å bli en takstmann, så må du ha den kunnskapen du har i bakgrunn, i bakhånd, for så vidt. Du trenger også utdanningen før takstskolen. Så du må være altså, ingeniør, teknisk, eller, ja, innteknisk da. Ja. Det er en stor fordel å ha kun ombygning da. Ja, ja. Det er en fordel, eller er det da et krav til for å bli takstmann i endringen der da? Noen forbunder stiller store krav på det. Mm. Det er jo krav på å være byggmester eller teknisk fagskole, mm, ingeniør. Og andre trenger du bare en fagbrev da. Ja.
Så da, men som takstmann så har du ikke, så du har fagbrev som takstmann også, eller? Ja. Ja. På like linje som du er tømrer på en måte. Ja. Det er utdelt til på en måte, hva kaller det, bevis da. Diplom eller hva kaller det. Ja, ja. Både, du er en godkjent takstmann. Ja. Nei, men det er jo, det er betryggende da. Ja, det er jo betryggende, og vi er jo, jeg er jo medlem i BMTF. Mm. Det er jo stort forbund. Det står for B... Byggmester Takseringsforbund. Ja. For det er jo ganske mange takstmenn rundt om. Ja. Det begynner å bli mange, tror jeg. Det har tatt seg litt mer opp nå etter de nye reglene kom, så sluttet det ganske mange. Ja. Da var det jo manko på takstmenn. Ja, akkurat når de nye reglene kom, altså det begynte å slippe det ut. Mm. For da hadde begynt folk sluttet, fordi det ble for komplisert å være takstmann, på en måte. Ja, for komplisert og mer teknisk gjøremål da, som en takstmann må gjøre. Ja. Så er det, det ligger mer ansvar på oss når vi skal ut og taksere en bolig. Mm. Vi må mer, gå mer grundig inn da. Du kan ikke måte bare skrive at det, det var bestikket bare med øya, liksom. Ja, ja, ja. Ja, men det er jo... Det, altså, nye reglementer... Vi krår litt over på det litt senere også, med tanke på nye reglementer. For det er jo... Det har gjort store endringer. Veldig. I markedet, skjønner jeg. Veldig fort. Ja, veldig fort. Det kom jo nesten over natta. Ja. Typ. Altså, når det nye året tredje kraft, så tror jeg det nye... Ja, det var sånn. Så det... Så med tanke på taksering og boligene og sånt når de skal selges, har du noen, har du spesifikke gode tips til selgerne som skal selge før taksering kommer på plass? Ja, absolutt. Det er å holde boligen ryddig, så vi som taksmenn har lett tilgjengelig å komme og undersøke de områdene vi trenger å undersøke. Og så generelt veldig viktig å rense sluk da. Mhm. For det er veldig møkt rundt omkring, krukker og kroker. Ja, det er... Vi finner mye rart. Ja, altså, ja. Du, altså når du er på bad for eksempel, da, og skal sjekke sluk og sånn, det er jo stort sett da, under et dusjkabinett. Ja. Hva, har du noen gode tips der? Eller? Fordi Værmannsen kommer vel mest sannsynlig ikke til å flytte hele dusjkabinettet sitt ut bare for å få... Fri tilgang til sluket, eller? De fleste dusjkabinetter har en, på en måte en deksel i fronten som du kan demontere. Så har du lett tilgjengelig å rense. Andre dusjkabinetter er litt tyngre, som den eldre, så kan det hende at de sitter fast. Så har ikke vi på en måte mulighet til å flytte på det. Nei, hva gjør dere for noe hvis dere ikke kan flytte på og ikke kommer til ordentlig? Da får vi ikke undersøkt hvordan det er rundt sluket, om det er membran, klemringer eller slukmembran eller sånne ting. Det får vi ikke gjort. Nei. Da blir det TG3? Nei, da vi skriver jo at det er ikke undersøkt, fordi vi har ikke undersøkt det. Når du ikke har undersøkt, så kan du ikke sette TG. Så du må fysisk se produktet før du kan sette en vurdering av det? Ja, det er i hvert fall det jeg gjør da. Skjønner, skjønner. Det gir jo litt mening da, for jeg har sett der noen som gjør det også, at de setter en TG, og så har de egentlig ikke sett der inne, fordi det er ikke fysisk mulig å komme dit. Nei. Så, men de tar vel, jeg har sett også noen at de sjekker jo fukt, og så er de jo da, gått på feil sted, altså feil sted for eksempel da. Ja, det så, i nye blokker så kan det hende at du treffer feil hvis veggene er av stålstendig for eksempel. Når vi bruker fuktmåler så kan det slå ut på de der stålstendene. Ah, ja. Så kan det hende at du får feil måling. Ja, ja. Men de nye reglene så borer vi hull. Ja. Som er på en måte 73 millimeter i størrelse. Tilstøtende vegg da, mot bad. Det er ikke inne i badet, men tilstøtende vegg. Ja, så på utsiden av badet da, på en måte. Utsida. Ja. Og så sjekker vi med kamera, fuktmåler, sjekker innvendig inne på veggen, om vi finner noe fukt da. Ja, ja, ja.
Hvor mye fukt er det som er... Altså, det er jo alltid... Jeg vil si at det er litt fukt. Altså relativt luftfuktighet da, er jo... Det er alltid litt luftfuktighet. Men hva er grensa der liksom? Før det liksom... Er noe som må utbedres? Grensen i et treverk er jo 17%. Mm. Det er maks. Ja. Men... Jeg har på en måte en policy 15. Ja, så tatt den enda litt lenger ned, ja. Ja. For å være, for at du skal være på den sikre siden, da. Ja, absolutt. Mm. Skjønner. Det er ikke noen flere gode tips som er, altså, det er veldig, jeg har fått et par spørsmål om det tidligere, altså jeg har sett også noen i familien min også som snakket på at hvis de skulle selge neste gang, så skulle man ha en takstmann en 2 måneders tid før de faktisk skulle selge, for da kunne de utbedre feilene før et faktisk salg da, så de fikk en takst da, og så utbedrer dem, og så får de ny takst før salg. Er det noe å tenke på egentlig, eller er det sånn, det kan hende du drar på deg veldig mye ekstra kostnader, jeg vet ikke. Når jeg drar ut på en taksering, når jeg har gjort oppgaven min, da, så pleier jeg å sette meg ned med kunden og fortelle om jeg har oppdaget noe eller ikke. Og så gir jeg ofte sånne små råd og tips da, som de kan forandre på, hvis de ønsker. Som ikke koster så veldig mye å utbedre, ja. Ja, for dere er vel, når dere går gjennom takstrapporten, altså setter sammen takstrapporten, så er vel dere også pliktet til å sette opp en prisantydning på hva det koster å utbedre problemene, er det ikke? Ja, hvis det er TG3, for eksempel, så estimerer vi på en måte en pris. Ja, har dere noen sånn faste malere å gå ut ifra, eller er det, for det er jo forskjell på prisene på snekker og rørleggere, hvis du, altså i byen kontra utenfor, altså den kan jo variere ganske mye da. Når vi estimerer, så setter vi inn på en måte estimert sum, og så står vi og, jeg skriver i hvert fall at prisen bør innhentes av de forskjellige aktørene. Ja, ok. Ja, ja, nei, men da er det jo litt sikrere med tanke på lokasjonen i hvert fall. Ja, så som du nevner, det er folk, det koster forskjellig. Ja, for det kan fort, prisen kan jo fort skille 500-600-700 kroner herfra til ut på bygda, for eksempel. Hos meg så er det jo veldig rimelig for en snekker, for eksempel, da, for å komme på besøk. Det er en helt annen pris enn en snekker i Oslo. Ja, det er så stor forskjell på tømmerer. Det er ganske vilt. Det er det. Jeg har sett også det er ganske stor sprik i prisene på taksten også. Det har vært det i hvert fall. Det var et stort sprik på det tidligere, men nå har vel kanskje det blitt litt mer snevret inn på grunn av alle aspektene rundt dette her? Nei, for min del så ser jeg fortsatt at det er store forskjell. Da. Det er det? Ja. Det er priser som jeg hadde ikke klart å forsvare, eller i hvert fall. Nei. Ja. For det er sånn... Nesten ikke vits å betale. Altså det er sånn, du betaler egentlig ikke for noen ting, egentlig. Nei, du gjør ikke det. Nei, og da har du ikke kvalitetssikring her da. Nei, jeg kan ikke helt si hva de andre jobber, men nei. Jeg vil ikke gjort det på den måten da. Nei, altså det har jo også disse større selskapene, de er jo sikkert litt rimeligere sånn generelt sett, men det er jo, de har jo såpass stort volym på antall takstrapporter som skrives i løpet av et år, så de har kanskje et større system for dette her i bakhånd, som gjør arbeidsdagen deres kanskje lettere. Det er litt vanskelig. Altså jeg er jo ikke takstmann, så jeg har ikke peiling på det greiene der. Du sier noe i den duren du sier det. Det er når bedriften er så stor, da, så er det kvantum. Jo mer oppdrag de får, jo billigere blir det. Ja, ja. Men de har jo også et system, altså de har et IT-system eller backup-system som hele tiden forer dem med nytt og ferskt, og de kjører nye iPader, og de er nesten som de trykker inn, ikke sant? Ja, det blir mye klipp og lim. Ja. Og til syvende og sist så er det jo, handler om pris, da. Så glemmer jeg egentlig helt det viktigste oppgaven. Ja, ja, ja. Etter min mening. Sånn med tanke på priser og alt det greiene der, så har det jo vært veldig mye endringer i reglementet de siste årene som takstmann.
Hvordan har disse endringene da endret eller påvirket din arbeidshverdag? For min del så er det bra at de endringene har kommet. Det gjør at det blir, bransjen blir mer seriøst. Det er det jeg har lyst til å jobbe etter, at ting skal være seriøst, og man er nøye det man driver med. Og ikke jeg driver med som cowboy-virksomhet. Ja, for det har jo vært veldig mye cowboy-virksomhet i tømrebransjen, blant annet, så har det jo vært, altså, 5-10 år tilbake, så har det jo vært veldig Texas. Ja, det er veldig Texas. Men det har jo, det virker som at de fleste parten har snevret det inn til å bli litt mer seriøse aktører egentlig overalt. Jeg merker at folk er mer bevisst å velge kvalitet, faglig kunnskap da, ja. I forhold til billig arbeidskraft. Men billig arbeidskraft finner du overalt. Det gjør du også. Jeg ser det på Facebook ganske ofte, at du søker etter, altså søkes i grupper da, med sånn selvfølgelig anonyme deltakere i Facebook-grupper som trenger, de trenger en rørlegger, eller de trenger en snekker, eller de trenger en elektriker, og de, ja, det er jo ikke egentlig bra. Nei, når du nevner det, så var det jo enig i kommentaren der det sto at hilsen Statens Vegvesen, nei, staten. Skatteetaten, følger med. Jeg vet ikke om du så den. Jo, jeg tror jeg fikk med meg den. For det var en eller annen som hadde spøket med det greiene der. Var det ikke det? Det var en eller annen influencer som hadde... Nei, det var en anonym... En anonym post om skatteetaten? Altså, som hadde nei, anonym post som vedrørende på en måte billig arbeidskraft da. Ja. Så var det en fra skatteetaten som skrev at... Skatteetaten følger med, hilsen skatteetaten eller noe. Det høres jo ut som at det er en eller annen som har det veldig moro bak deg. Ja, det var ganske morsomt kommentar. Men du skal ikke se bort ifra at den faktisk følger med på sånne sider, for det er jo det er veldig mye av det rundt omkring, og det går jo utover din, når du skal lage takstrapportene på slutten. Ja. Hvertfall med nye reglementer, da, med, hvor ting er såpass skjerpet. For det har vel blitt ganske strikt rundt alt sammen egentlig, er det ikke? Så den siste endringen som var nå, det var vel på nyåret, som tredje kraften var først i første, eller? Ja, din nye arealmåling. Ja, hadde du bare kjapt kunne forklart for vår... For jeg har sett på litt sosiale medier og sånn, og der har det jo vært veldig forklart sånn med bildemessig hvordan det ser ut og det nye oppsettet. Er det noe... Kan du forklare den veldig kjapt hvordan den, hva som går ut på der? Nå husker jeg ikke alle hodet, men nå kan jeg kanskje blade det fram. Det kan du gjerne gjøre, det er en sånn juksmiddel på sidelinje her. Juks? Det er ikke juks, men det er jo for kvalitetssikring, det som du sier, ja. Da, det er kvalitetssikring da. Det måles i BRAI, som betyr areal innenfor boenheten, eksterne bruksareal, og så er det BRAE, som er ekstern. Det er areal av alle rom utenfor boenheten, og som tilhører denne, slik som for eksempel boder. Ja, ja. Så jeg har sett flere av dem har jo kommet og fått større bolig nå enn det de hadde før, i forhold til takst da. Ja, det, jeg liker egentlig best den forrige, den gamle målingen. Så den viser på en måte innvendig og total av boligen. Og egentlig er greit å beskrive seg av Estrom boder, eller garasjer som du har utvendig, så skriver jeg en annen post da. Men jeg punkterer at boenheten har en bod utenfor, eller en garasje. Ja, ja, for jeg hørte det var, jeg husker ikke helt hvem jeg hørte det fra, men det var at de hadde, boligen deres hadde økt med, var det 15 kvadrat eller noe sånt? Altså med den endringen i arealutregningen, så hadde boligen økt med 15... Det var et eller annet sånn... For det var noe... Jeg husker ikke hva det var for noe, men det var at den hadde økt i størrelse. Du kan tenke deg 15 grader økning her i Oslo. Det er ganske mye. Det er mye penger. Ja. Sånn som når vi som taksmenn da, har... Hvis ikke husker feil, sånn pluss minus 1-2 kvadratmeter å måle feil. Så...
vi har veldig få feilmagier. Ja. Ja, det er jo kjempebra. Det er det. Så når det generelt på hele nivået, så er det jo da, da er det ikke mye svinn. Nei, det er ikke mye svinn. Nei. Så en bolig for oss, når, en, når jeg skal måle, da, så bruker jeg utrolig lang tid. Mm. En enbolig kan jeg bruke opp til 5-6 timer. På hele, hele boligen. På oppmåling, ikke bare oppmålingen? Nei, for å gå gjennom hele boligen. For hele takstrapporten? Ja. Oppmåling av kvadrat, undersøkelse og alt sånt. Mm. Så det tar tid. Jeg hører ofte andre bruker ja, 1 til 1,5 time. For min del så skjønner jeg ikke hvordan det går. Hvordan det går da. Nei, for det er ganske mange punkter å gå gjennom, har du ikke det? Det er mange kroker og mange punkter. Og, ja. Mm. For jeg husker for, noen, for et års tid tilbake, så tror jeg, hvis jeg ikke husker helt feil, da var du på en bolig som du hadde vært på tidligere, hvor, hvor det var en kjempeøkning på pris i området. Jeg lurer på om du snakket om det var en økning på 30 millioner eller noe sånt, ja. Fra første gangen du hadde vært der til andre gangen du var der. Jeg husker ikke. Jeg mener, det var bare minner tilbake. Du hadde en bolig her nede i Oslo, det var på Frogner, tror jeg, som, det var, som du hadde vært på tidligere, og da hadde den økt med 30 millioner på noen år. Ja, det, fordi den lå i et spesifikt område. Det går fort, det. Det er sykt. Det er sykt. Så det, men jeg tror egentlig det var det vi hadde åpent for i dag. Mm. Med mindre du har noen spreketips sånn helt på tampen som har dukket opp underveis. Nei, jeg har ikke det. Altså. Det var ikke det? Nei. Så nå er det bare rett tilbake til Østfold. Og, rett til Østfold. Ute i Sakfordisa, eller? Eller nei. Er det ute og taksere? Nei, jeg har en prosjekt jeg skal følge opp i Holmenkollen. I Holmenkollen, ja? Ja, som oppfølgingprosjekt. Det er ikke oppbakken? Nei. Skulle du tro det? Kunne ta vært meg en tur opp der. Ja, ja, men da takker jeg for at du, hadde, at du fikk lov til å komme hit i dag. Takk for at jeg ble invitert. Veldig hyggelig å ha deg her. Ikke måte. Så får alle lyttere der ute ha en nydelig dag og kjør på. Kjør på. Woo!